Kosovars. And now the national anthem of the Republic of Kosovo. Ja, det har vært en lang vei det for å få denne kampen på lufta, men takket være iherdig innsats av mange I forskjellige ledd så har vi gleden av å ønske velkommen til Pristina og stadion Fadil Vokrri, hvor det klart for kvalifiseringskamp til VM Australia-New Zealand 2023 mellom Kosovo og Norge. Og her I blått og gult har vi hjemme nasjonen, og det Norge det her I hele rødt som kan smile brett etter starten av denne kvalifiseringen for da ble det I forrige uke 10-0 over Armenia. Kosovo, de innledet med 1-1 mot Albania og Armenia, det var jo et helt nytt bekjennskap for Norge, hadde aldri møtt dem I landskamp før og Armenia jo da et av de svakeste lagene I Europa, og verden lå helt nede på en 128. plass, mens Kosovo de ranket litt høyere opp 115. plass. Norge ligger på en 12. plass på rankingen til det internasjonale fotballforbundet FIFA. Og det vi har sett av den kampen mot Albania, Karl-Erik Torp, det at de har mer å spille på, rett og slett bedre individuelle ferdigheter I dette laget enn Armenia. Så det blir en litt tøffere test det her for Norge. Ja, det et lite hakk opp fra Armenia. Armenia var svake, så ærlig må vi være. Det var et lag som ikke helt hang sammen. Allikevel gjorde vi jobben der, og det forventer vi at vi skal gjøre I dag også. Men vi må være obs på at vi møter spillere som mer skolerte og har mer ferdigheter hvis vi, som vi så mot Armenia, innimellom var litt sløve, synes jeg. I dag kan vi bli straffet på en litt annen måte. Beklager også at vi kom inn litt sent ute I Norges nasjonalsang. Det var noe med tidsskjema her som ikke holdt helt mål. Håper at det går bra, og at det som foregår ute på gressteppet kan sørge for at det blir glemt. Liker aldri det, men dessverre så ble det sånn I dag. Ingrid Syrstad-Engen, hun tilbake sentralt på midtbanen for Norge, og fra startoppstillingen I den forrige kampen mot Armenia, så det tre endringer. Lisa Marie Karlseng Utland kommer inn på topp. Ingrid Syrstad-Engen sentralt på midtbanen, og Amalie Eikeland kommer inn på høyre kant. Og dommeren, hun fra Estland, Relika Turi, og vi I gang med Norges andre VM-kvalifiseringskamp I gruppe F. De andre lagene I denne gruppa Polen og Belgia, og spesielt Belgia jo av en helt annen klasse. Derfor var det skuffende for belgierne, men gunstig for Norge at det bare ble 1-1 mot Polen I den første VM-kvalifiseringskampen for Belgia. Så dette en gruppe hvor Norge absolutt bør gå videre og kvalifisere seg til nok et VM-slutspill, men skal ikke ta noen ting for gitt. Fortsetter med trebekslinja da, som vi hadde mot Armenia med Tuva Hansen, Guro Bergsvann og Maria Torisdotter som de tre midtstopperne. Så det Amalie Eikeland, Ingrid Syrstad-Engen, Frida Månum og Julie Blakstad på midten, og fremme Caroline Graham Hansen med nummer 10. Lisa Marie Karlseng Utland spiss, og Guro Reiten venstrekant. Det det norske laget Cecilie Fiskerstrand. Hun står I mål. Laget til Kosovo består av
spillere fra Mitrovica, som det beste laget I hjemlandet. Seks spillere I startoppstillingen spiller der. Så de fire som spiller I Tyskland. Det ikke så mange som på øverste nivå, men legg merke til Ereleta Memeti, nummer 17. Hun spiller I Freiburg, som I Bundesliga, det høyeste nivået på damesiden. Og så har vi også en spiller som spiller I Schweiz. Det nummer 3, Viola Avdoli. Går ut med en fembekslinje Kosovo, og vi regner med at Norge kommer til å ha mye ball, og skal skape målsjanser, egentlig fra starta, sånn som de gjorde mot Armenia. Det bare seier som godt nok I dag, Kalle. Ja, det det. Men jeg synes vi har startet litt rotete I den trebekslinjen her. Spilt på oss et par brudd allerede, og vært litt slurvete. Da ser vi at I sammenligning med Armenia-kampen, da, hvor her det et lag hvor, som står mye høyere, kommer med flere folk raskere. Det føltes jo aldri farlig da, uansett hvor vi mistet ballen mot Armenia. Men ja, dette en kamp vi selvfølgelig forventer at vi skal vinne. Ikke med like store siffre som Armenia kanskje, men komfortabelt. Nå gjør man det man skal og finner de riktige rommene her, og de kommer til å bli ganske mange I løpet av denne kampen, så skal det være ganske grei skuring for Norge. Her det Tore Stotter. Det en fin passning det til Julie Blakstad, som venstrekant for Norge. Ja, så det Reiten som får seg en skikkelig smell. Trenger ikke noe skade på Chelsea-stjerna vår. Ja, men det kan være vondt å bli tråkket på der, så ser det ut som. Det altså. Så det Engen som mister, har vært litt skadeplaget I det siste, og har ikke fått spilt for Barcelona ennå I serien. Han har jo tatt steget fra Tyskland og Wolfsburg til Barcelona, Europas beste lag på damesiden. Der Tuva Hansen for Norge. Til Eikeland. Graham Hansen vil ha ballen I beina. Så god til dette og kan utfordre rettvent. Og her det enorme rom for Blakstad. Og får også ballen Jule Blakstad inn I midten. Så det mange norske spillere. Og det Utland med første mulighet. Og så det nå ved linja. Det må den da vel ha vært. Ja, assistentdommer mener at det ikke scoring. Det så ut som det var godt over linja, spør du meg. Men vi får se når vi får en reprise. Forhåpentligvis. Hva var din følelse, Karl-Erik? Nei, min følelse var noe at den, som du sa, den var over linja, men det går fort der. Så har vi jo ikke var I disse kampene her, da. Nei, men vi har en assistentdommer som står der ute, og en hoveddommer. Det bør jo være nok det for akkurat å se om ballen over linja eller ikke. Vi skal se om vi får en reprise etter hvert. Her det en takling mot Eikeland. Hun får ingenting ut av det. Skal vi se på den her da. Det Blakstad med innlegget. Og så det Utland med første heading. Og så kommer returen her. Og ja, den jo den godt inne. Over linja. Ja da, den det skal den være. Ikke noe tvil om det. Vi ser den fra den vinkeren der, men det jo... Litt svak heading av Karsten Utland. Så jeg veldig sikker på at den var over dørlinja. Så det alltid litt sånn vanskelig da med ballen, og selv om man ser den fra en vinkel, så ser du gresset på begge sider av ballen, men det betyr ikke alltid at den har passert over hele dørlinja, hvis du ser det rett ovenfra. Men jeg synes det så ut som at assistentdommeren på motsatt side her var oppe med flagget når Blakstad ble spilt igjennom mulig at hun mente at det var en offside, og så ble hun rett og slett litt satt ut av det, men var heller ikke helt oppe ved cornerflagget da ballen krysset målstreken, sånn som vi ser det I hvert fall. Men ok, ikke noe å gjøre med det. Får bare få en scoring og ballen så godt over streken at det umulig for dommerne å ikke se det. Nei, men vi så I hvert fall oppskriften på hva om Norge skal gjøre mer av. Det å frispille bak, gå ut på kanten og så komme inn på Karoline Graham Hansen eller Gro Reiten her. Men gjerne litt høyere I banen så de kan rettvende seg. Og så få vendingsspill. Jeg synes det var for lite vendingsspill mot Armenia. Håper at det blir mer av det I dag. Så det Reiten som legger igjen mot Graham, Norges kaptein. Spiller nummer 11, Krietzio, som kaptein for Kosovo. Høyre bekken, helt ute her I fembekslinja. Så det Utland, har med seg Blakstad. Så blir det en liten misforståelse. Men det litt seikt på gressteppet I Pristina. En utspill fra keeper Kolgeci. Jeg leser det litt feil først, Utland. Blinkel spilt ganske fint igjennom hvis hun orientert å ta med seg den I første fasen.
Litt misforståelse da. Til slutt her. Spørsmål produsenten I Kosovo viser oss den situasjonen så mange, mange flere ganger. Ja, visst nok nå, føler jeg. Det hadde vært fint også hvis de kunne stoppet bildet akkurat da ballen når det over linja, ikke et halvt sekund etterpå. Og dette kun landskap nummer 34 for Kosovos damelandslag. Mens Norge da på sin side spiller landskamp nummer 531. Har bare vært med I to kvalifiseringsrunder til mesterskapet tidligere Kosovo. Jo en veldig fersk fotballnasjon som egen nasjon. Ble godkjent av UEFA og FIFA I 2016. Ja, assistentdommeren mente at den var over linja I hvert fall. Bergsvann som fikk sin debut på A-landslaget mot Armenia I en alder av 27 år og skåret altså mål og så kommer Norge fremover med mange spillere nesten mot Graham og så kløner keeper det til Graham Hansen med en ny mulighet mange Kosovo-spillere der inne på streken så får de også redda her ved Hisenai Norge med ballen og Graham Hansen igjen som må omringes her men så god I disse situasjonene han kommer seg nesten helt inn men får ikke det hjørnesparket som hun var ute etter Nei, det Norge som forventet kjører denne kampen mot Kosovo det vi har spilt 8,5 minutt. Ja, det på at den det blir stor sjanse først da, så hun, håper jeg, roter litt bort, men fantastisk at hun finner Hansen der. Her kommer Norge igjen og Engen. Har med seg Reiten. Ikke noe frispark for Engen. Det et soleklart frispark. Venstrebekken Agnesa Gashi. En av seks spillere fra Mitrovica. Så kan Eikeland starte, får den ballen av Graham, og så må vi fylle på inn I midten. Det mange I blått og gult der inne. Fint gjort av det her av Bishkai. Og her har Kosovo sendt fram noen spillere, nå har vi en mulighet. Men de tilbake nå med fire stykker I forsvarsleddet sitt. Og så kommer flagget opp, og så det offside på Reiten. Ja, blir gående med ballen der, Graham Hansen. Det jo ikke offside, det ser vi. Ikke på Reiten. Men blir litt sånn blind på ballen I beina. Får ikke blikket opp Graham Hansen når hun blir dribblende for lenge. Balanse hun må finne da, hele tiden. Hun jo helt ekssepsjonell til å dra seg forbi en mot en. Thank you.
Det bra brutt av Monum, kan jo spille gjennom Reiten. Har Utland med seg inn I midten, og søker oss Utland! Og så trenger den aldri å komme fram til den norske spissen, for det et selvmål her av Viola Avdoli. Nummer tre. Uflaks for henne, men bra for Norge. Og 1-0 I bortekampen mot Kosovo I den andre VM-kvalifiseringskampen, og det var nok greit for Martin Sjøgren å få den på tavla. Ja, alltid godt å få den såpass tidlig. Det fantastisk brutt av Frida Monum. Og den stikker den til Guru Reiten, altså god. Så ser jo Guru Reiten etter Karlsing Utland. Den hadde jo gått fram. Men det Monum som setter I gang dette her. Ja. Arkitekten bak det. Så det jo litt halvkornunte da. Av Doli og ikke klarer å akkurat få den ut. Men vi takker for det. Han følte vel presset fra Utland rett bak henne at den må hun komme på, ellers så blir det scoringa likevel, men enig med deg burde klart å få den bort fra farlig zone. Beskjeden fra trenerbenken. Når Monum får den, så skal spillvendingen komme. Dette Toris Dotter til Monum. Det enorme rom ute på høyre. Og Eikeland har med seg Graham. Nei, stemmer ikke alt for Norges kaptein her I starten. Men Engen vinner ballen høyt I banen for Norge. Fine kombinasjoner. Skal vi se om vi kan få et innlegg mot Utland her da, som går mot første stolpe. Ja, det centimeter om å gjøre at Norges nummer 11 setter inn 2-0. Blakstad som jager, blir litt alene der borte. Ja, det en fine kombinasjoner som til slutt ender hos Eikeland. Jeg har sett det flere ganger nå at man, når vi kommer rundt på siden, så ser man, løfter man blikket og ser etter Karlsing Utland. Som alltid inne I feltet. Blir vel ikke overrasket om hun går av banen I dag med en scoring til. Nei, kommer jo inn for Karina Sævik. På Ullevål mot Armenia. Og markerte seg jo virkelig med hat-trick. Og scoret sitt landslagsmål nummer 23 da på slutten av den kampen. Graham Hansen som har flest mål I den norske troppen nå, med 41, også for henne ble det hat-trick mot Armenia. Her kommer Graham. Nå vil ha hjørnespark, og det får hun faktisk ikke. Så det ut til, dommeren pekte inn mot femmeteren, assistentdommeren var litt mer tvilende, så det ut til. Kosovo jo et lag som ønsker å spille litt selv. Har jo litt ferdighet til laget, selv om de på et helt annet nivå enn Norge. Så spennende å se her nå. Når Norge presser høyt, så ser vi hvor villig de da. Får vi en test på det. Jeg tror Norge litt tjent ja, med å stå litt lenger unna, så Kosovo setter I gang. Og så setter inn presset. Får se om det blir justert etter hvert. Ja, hørte vi beskjeden fra Martin Sjøgren da. Vil at de skal sette I gang. I stedet for å slå langt, må man justere den presset litt. Ja, men her må vi passe på, men det en god defensiv jobb det der av Syrsteingen. Og så setter hun I gang en norsk overgang. Og så vær tilbake med 4-5 spillere. Så det Graham. Får Eikeland på utsiden.
Gramansen prøver å kjele den I mål I motsatt. Blir rett på keeper Kolgesi I stedet for. Får ball på utsiden. Kunne blitt spilt igjennom hvis han hadde startet litt inn bak Gramansen, men jo... Hvis du aldri ballen når hun utfordrer en mot en. De to Sandviken-spillerne som får trille litt ball her. Tuva Hansen og Guro Bergsvan. Gir vi bort den enkelt, men vinner den også ganske enkelt tilbake. Og så det Reiten. Kan gå selv, og hun har en veldig fin venstre fot, det vet vi. Bra forsvarsspill. Blakstad, men så kommer flagget opp på motsatt side, markerer for en offside. Hadde vært interessant å tatt en titt på den. Ja, det unødvendig. Julie Blakstad, om det riktig. Nei, det ser spilleren inn I midten der. Det du ikke, og da det greit. Rett og slett bare dårlig dømt. Ja, står to spillere inn I midten. Ja, det for dårlig. Har vi sett noen tendenser til det nå. Men det går for godt å se at Blakstad hadde alt på sitt rene. Hun lå riktig. Så I hele linja der. Det skulle egentlig bare mangle. Så det Eikeland som kan spille igjennom Graham, men det også for sløvt. Der får Kosovo en liten gratis mulighet. Vi ser at det blir litt for tynt når de skal inn mot Norge 16 meter. De har vært der inne en gang I løpet av de første 18,5 minuttene på hjemmebane I Pristina. 1-0 til Norge. Selvmål. I det 12. Minutt. Dette bra spill av Norge. Kan det sitte den siste passningen også da? Graham mot Blakstad som har kommet inn. Kommer nesten til en avslutning. Ja, det en god norsk mulighet. Norge bare kjører på. Her kommer hun seg gjennom her, og så blir det spilt tilbake til Utland. Og så det Monum som nesten takler den I mål. Der ventet jeg på et offside-flagg, men det kom vel aldri. Ja, magefølelsen sier mer at dette var offside, men Frida Monum kunne nesten gått gjennom deg selv. Løp litt I veien for hverandre der, og så åpner vi blikket. Her får vi den store muligheten hvor... Blakstad dessverre ikke har sett at slipper hun den, så blir det en enda større mulighet. Men flott kombinert av Guro Reiten og Karoline Graham Hansen I forkant her, de to norske offensive motorene. Norges kaptein med hjørnesparket til Reiten. Så det Graham som kan utfordre og leter etter avslutningsmuligheten. Og vet at hun kan feie den opp I motsatt kryss. Lykkes ikke helt med avslutningen her, Karoline Graham Hansen, I det vi passerer 20 minutter. Ja, men det lekent å se på Graham Hansen når hun I det mulige humøret hun I dag. Så for å pirke litt bort på henne, så savner jeg litt at hun, det hun drar av 2-3, og så klarer å åpne blikket enda mer. Løfter blikket. Gjøre gode valg I forhold til om hun skal gjøre det. Hun må ta en dribling til, eller om hun skal sette opp en lagvenninne som bedre posisjon. Her det Monum.
som du trakk fram etter Armenia-kampen, Karl-Erik, mener at hun har tatt noen steg? Nei, jeg synes hun var vår beste I den kampen, og har jo startet bra I Arsenal også, ny klubben sin. Jeg synes hun stadig vekk tar steg. Hun har vært I Linköping I 4 år, Frida Monum. Hun spiller nå for Arsenal, som en av de beste klubbene på damesiden I England. Det hyggelig at de kan få til noe. Her kommer Norge igjen, mot Eikeland. Akram I støtte. Her Monum. Mister en, skal vi se på Kosovo, som får en overgangsmulighet her. Han stoppes enkelt av Tuva Hansen, som liker seg fremover I banen. Det blir utspill fra Kosovos keeper det. Det vi snart halvspilt I første omgang I VM-kvalifiseringskampen mellom Kosovo og Norge. Se da, Norge står litt lenger unna, lar Kosovo sette I gang, og så presser vi. Mattis og Martin Sjøgren ville. Dotter som var med seg Blakstad. Ah, det blir upresist. Helt upresset der fra Toris Dotter. Men her har ikke Kosovo noen alternativer lenger opp I banen. Da blir det Tuva Hansen igjen for Norge. Men disse små tingene her, passninger, mottak. Ja, det blir for mange av dem, rett og slett. Jeg synes Norge har funnet en bra rytme, og Guru Reiten har vært veldig god I mellomrommet. Jeg synes de har slitt mest med den kampen her, egentlig de tre bak I forhold til den frispillingen. Det har vært for mye slurv. Her assistentdommeren oppe med flagget, og den ser vel tvilsom ut, gjør den ikke det da? Ser vel ut som hun på linje, selv om han kan bli litt lurt av gresset. Jeg I hvert fall ikke overbevist om at det var en riktig avgjørelse av assistentdommeren på den siden, som har markert seg med et par rare Inngrepner så langt, så ut til at hun snøt Norge for et mål etter et par minutter spill, at ballen var godt over linja. Her får vi disse unødvendige slurvete passingsfeilene igjen da. Det ting som vi har høyere krav enn det, og det handler ikke om at det lover vi jo feil, men det, når vi ønsker å måle oss mot de beste, så må vi løfte nivået på alle de småtingene der. Da blir summen av laget bedre. Her Monum som stikker igjen. Han sørger for en del av den dynamikken som de ute etter fra trenerbenken. Være med I angrep. Fylle opp rundt 16 meteren til motstanderen. Da det Kosovo som gir den bort. Skal vi se på Graham til Guru Reiten. Han som kan utfordre bekken sin. Han med seg Graham. Blir presset tilbake her av Gashi.
det Tuva Hansen som kan gå og gå og gå. Det en god passning til Graham Hansen, og så må da den sitte. Det bra redning av keeper. Kjempesjanse for Norge til å gå opp til 2-0. Ja, flott drevet frem av Tuva Hansen, så ser på Karlsing utenland som holder kosovanske spilleren unna. Gir plass til Graham Hansen. Den skal vi jo sette, Graham Hansen. Det blir jo en god redning da. Kolgeci som kommer ut og gjør seg sterk. Får vel den i ansiktet, ser det ut til. Ja, den sitter bra opp i ansiktet den der. Men det en avslutning fra Graham Hansen som blir litt i ingenmannsland da. Litt for lavt til å være høy og litt for høyt til å være lav. Er oppe på 8. plass nå på målskårelista til det norske landslaget Caroline Graham Hansen med 41 landslagsmål. Dagny Melgren neste spiller på lista med 49. Vi ser på den muligheten her som oppstod i det 12. minutt, og det Viola Avdoli som uheldig. Men passningen her fra Monum, den god, ser hele Kosovos forsvarsrekke der med nesa mot eget mål, og de har trøbbel. Ja, jeg synes Frida Monum fortsetter en god trend fra forrige kamp. Flink til å bryte foran, sette opp andre. Så det ikke noen tvil om at Guru Eiten har blikket og foten. Vi setter jo de så mye under press da, at de ikke klarer noe annet enn å sette en eget mål. Fortsatt bare 1-0 til Norge, det vi nærmer oss en halvtime i Pristina. Presser vi høyt med mange spillere. Nesten så Reiten får med seg den. Ingen for Norge med en lang tå. Graham Hansen. Her Tuva Hansen. Ja, så sliter også hun litt med teknikken. Berøringene mister kontroll på kula. Ja, blir litt uforsiktig, litt lange touch, men jeg liker initiativet fra Tuva Hansen. Viser tydelig til resten av laget at hun med den aksjonen tar med seg ballen fremover. Tvinger fram litt bevegelser, skaper overtall. Og har jo ingenting å tape mot en såpass svak motstander. Og der ser vi Cecilie Fiskersand i bildet. Hun har vi ikke sett mye av. Norges keeper i sin landskamp nummer 37 har enda ikke vært borte i ballen. Vi har spilt i 29,5 minutt. Her Toris Dotter mot Blakstad. Ja, det også pasninger jeg ikke tror Martin Sjøgren nødvendigvis vil at vi skal slå. Her det bare å bearbeide fra side til side. Så finne mellomrommet, og så gå ut på kant, og så har vi overtallet egentlig. Slå bakover her Tuva Hansen i mangel av alternativer. Virker litt oppgitt over det. Ja, men se når vi får vendingen en tidlig ut her nå, så åpner mellomrommet seg med en gang. Vi klarer å bruke det. Det må ofte gå på ett eller to touch. Der går det på ett. Og her finner vi Reiten. Så det Graham Hansen, så stikker Eikeland på utsiden. Og innlegget går over de aller fleste. Ut fra Kosovos kaptein, Kretsio.
Men der igjen det jo nok spillere inne I boksen. Går på kvaliteten på siste passning. Den må opp. Passningen der, Karl-Erik, den tror jeg heller ikke tatt ut av dreieboka til Sjøgren. Ja, Karlsing Utland som jobber bra ned, så får hun dømt frispark imot seg der, av en eller annen grunn. Og så... Bremser hun bare ned og jeg overrasket over at det var et frispark. Jeg forstår litt enig I det. Det mest klare frispark I dag. Det var vel litt vanskelig å se grunn til at det skulle gjøre så veldig vondt også for Kosovos kaptein, som får behandling her ute på sidelinja. Eller så må jeg jo gi kudos til produseren for den herlige vipen som han bruker, altså den fotballen som kommer inn I bildet når han skal bytte bildet. Jeg får jo sånn der sportsrunden-vibe her fra 80-tallet. Den jo helt nydelig. De som gamle nok vet hva jeg snakker om. Her kommer Norge I dette mellomrommet. Det Graham Hansen som kan utfordre. Ha med seg Reiten, det en lur passning. Slå inn mot Utland nå, og så blir det lite grann upresist. Og Kolgesi, hun jobber bra for Kosovo. Ja, men der de angrepene vi savner og vil ha mer av. Det bare eneste siste passningen. Vi bra med folk inn I boksen. Litt hardere, kan du løfte den på bakre der også, Gurreiten. Men fra passningen opp fra Månum. Og videre, Graham Hansen. Jeg synes det god rytme I norske angrepet. Ja, det herlig gjort av Graham. Skal du få til avslutningen nå da? Nei, det sitter ikke helt, men det hun gjør foran her. Da skjønner man jo at hun spiller på Europas beste lag, for dette nærteknikk på høyt nivå. Ja, det første der nesten det beste, også den såle dragningen der. Måten hun bare venter ut den første passningen på. Som en finte. Lekkert. Så den eneste svakheten da. Kanskje Graham Hansen her. Vi skulle gjerne hatt enda vassere avslutningsferdigheter. Kommer til så mye muligheter. Har ikke for vanen å score så veldig mye I klubblaget sitt heller. 8 mål I fjor. Ja, på landslaget så det scoring I nesten annen hver kamp. Fjerde hat-tricket fikk hun mot Armenia. Det kanskje går hardt inn I Eikeland her. Det kommer voldsom kraft der, selv om det litt borte I ballen vel. Kraften alt for stor inn I spilleren. Og så kommer Norge igjen. Her Eikeland. Og så det innlegget da! Det bra denne gangen, og så det Julie Blakstad som skårer I sin andre landskamp på rad. Gjorde mål mot Armenia og gjør også mål mot Kosovo og 2-0 til Norge etter 35 minutter. Ja, det vært så mange av disse situasjonene som man føler at man går litt på repeat. Det mellomrom der ute på kant, og så det innlegget. Ja, og det løpet til Blakstad kommer seg inn foran. Blir ikke stående bak, som jeg synes vi har hatt litt tendens til tidligere. Her kommer han seg inn foran, og det en veldig god avslutning. Klarer å få foten der. Det rett og slett et godt norsk angrep. Hele veien inn. Og da det bare å jage på videre for flere skåringer mot Kosovo. 10 minutter igjen til pause.
I bortoppgjøret. Måtte vente ganske lenge på scoring nummer 2 her. Over 20 minutter. Her kan det jo komme mer med en gang. Gran til Leikeland. Ja, det innlegget der, det alt for slappt. Veldig enkelt for keeper å lese. Ja, blir slått akkurat i, den, i det rommet hvor den ikke skal slås da. Prøv nok heller å, på utførelsen ser det som at du prøver å løfte den og slå den mot bakere. Vi var bra med spillere. Det hyggelig å gi ball til Fiskestrand, så hun får kjenne litt på den. Ja. Det var ikke helt nødvendig det, men hyggelig gjort. Ja, det en bedre passning fra Tuva Hansen til Eikeland. Og så det Graham Hansen. Det 8-9 spillere fra Kosovo der, inne i egen 16 meter. Det det ikke lett å komme forbi. Ja, den ser vi Graham Hansen finner. Den finner de små åpningene. Fantastisk opp på små flater. Ja, da får hun jo ekstra mulighet til å vise det fram mot en motstander som såpass svak. Her får hun også et frispark. Det greit å holde seg i bevegelse her for Norges keeper, som tilbake igjen i toppserien. Og LSK etter et lite opphold i England og Brighton, som ikke gikk sånn veldig bra. Det går ikke sånn veldig bra med Graham Hansen heller. Vi ser på denne taklingen som hun blir utsatt for. Bare en så var det som at det var en liten trøkk, ikke noen vridning å snakke om. Nå det Reiten som slår den, og så prøver de seg vel på en liten innøvd variant som ikke alle henger med på. Reiten igjen mot Utland. Her det Blakstad. Litt uheldig med berøringen der. Her kan den utfordre Julie Blakstad. Det sterk i kroppen. Kom seg forbi 1 og 2, men 3. Det ble litt for mye. Ja, det Julie Blakstad alltid kan mangle litt finteknikk. Det tar hun absolutt igjen i vilje og i kraft. Og så får Reiten lurt den videre til Graham Hansen, som ikke helt på hugget. Sliter kanskje litt etter den smellen i sted. Kan spille gjennom Eikeland. Det en lur passning. Den innlegget her fra Eikeland slås litt i blinde, ser det ut som. Nei, igjen litt i ingenmannslandet da. Enten må den slås lenger ut i feltet hvor det kommer flere norske spillere. Så må den bankes hardt inn mot første stolpe. Eller så må den chippes rett og slett litt lengre bak i feltet. Det vi passerer 40 minutter i VM-kvalifiseringskampen mot Kosovo, så det i hvert fall hjørnespark til Norge, og Guro Reiten som skal ta det med sin venstre fot. Til Graham, tilbake igjen til Reiten, et trekk som vi har hatt suksess med før. Så vel ikke ut til at Amalie Eikeland hadde sånn all verdens tro på egen avslutningsferdighet der med venstre foten. Kom igjen!
kan Kosovo få til noe her da? Har ikke mange alternativer fremover I banen. Denne gangen heller. Får I hvert fall kjenne litt på ballen. Vil du tro at Norge fort har hatt ballen I 80% av tiden her så langt? Det en brukbar passning mot Mehmeti. Som han spiller I Freiburg I Bundesliga. Det et bunnlag, men allikevel. Det vittner om et visst nivå det. Se på Graham Hansen her igjen, det ser så enkelt ut. Lykkes ikke med alt. Graham utfordrer igjen. Litt heldig der. Reiten tilbake til Graham. Ja, mot Graham I hvert fall. Det Eikeland som nesten kommer på den for Norge. Bra gjort av spilleren som skårer selvmål etter 12 minutter. Avdoli. Som har en lempe fremover. De norske spillerne stort sett mye sterkere fysisk enn sin motstander. Som da ikke ranket blant verdens 100 beste lag. Har faktisk en del seier I sine 33 første landskamper, men det mot nasjoner som langt ned på lista. Dette en helt annen motstand. Skal vi se på Eikeland da. Innlegget nå, om det kan bli bedre. Mot Utland! Monum. Ja, det bra gjort da, Frida Monum. Ja, så ser hun Julie Blakstad. Hva gjør Blakstad her? Hun går på skudd. Ja, det en bra og sterk høyreheim det der av keeper Kolgesi. Fin redning. Ja, veldig bra igjen av Monum da. Og så det ikke så dumt det av Blakstad. Jeg tror hun føler at slår jeg den inn nå, så stopper han I et... Eller om hun tenkte at Utland var I en offside. Som hun kanskje var, men en god redning av Kolgesi. Han tok et lite steg til venstre der også, så måtte raskt over mot høyre. Ja, det det Blakstad ser da. Godt å komme seg tilbake. Forventer innlegget der. Ringer han med hjernesparket. Så slås det bare opp mot en ensom spiller som skjønner at hun sjanseløs mot Tuva Hansen. Norge kan jage en scoring til I Pristina før pause. Det Graham nå som prøver å tre gjennom Utland. Det stemmer ikke helt. Da ebber vel muligens denne omgangen ut med bare 2-0-ledelse til Norge, og det må vi vel si litt grann under par I Karl-Erik. Ja da, men jeg synes allikevel det vært en godkjent omgang. Vi har jo hatt nok av sjanser til å sette 1 og 2 til. Ikke like mange sjanser som vi ble bortskjemt med mot Armenia, men Armenia var langt svakere, individuelt langt svakere... Altså samhandling, hvordan de var organisert. Så handler det litt for norske laget nå å gjøre de enkle tingene som vi vet funker. Flytte ballen fra side til side, finne det mellomrommet uten å tvinge det fram sånn som her. Det for trangt, få en vending til, og så det mellomrommet mye større. Når vi først når det, og har fått bekkene høyt, så vet vi at det enorme muligheter til å skape sjanser I hvert angrep her. Det legges til minimum 2 minutter. Så det forventet at vi ikke har, men det jo uansett gledelig at vi ikke har sluppet til noen sjanser imot. Jeg synes vi har vært relativt flinke til å stå opp med laget, vinne ballen, ta duellene.
Ja. Det där var ju bra av Gashi. Norge får en gratis mulighet. Kanske vi kan få 3-0 helt på tampen här då, men då måste det vara mer precist än det där. Reiten til Tore Stotter. Så stemmer det ikke denne gangen heller I oppspillet. Det absolutt noen ting for Sjøgren å ta med seg inn I garderoben. Og så snakkes det jo ofte om at det kan være vanskelig å gjøre akkurat disse tingene mot en såpass svak motstander. Men I hvilken grad holder det vann egentlig å kunne hevde noe sånt? Man nesten ikke vant til å spille mot et såpass svak lag, man bestemmer alt hele tiden. Ja, man blir veldig, veldig dominerende da, I sånne kamphilder. Nå fikk vi oppleve det mot Armenia, men jeg synes tross alt at alle de små situasjonene her på banen her mot Kosovo virker mer naturlige. Jeg synes spillerne fra Kosovo oppfører seg mer som... ordentlig fotballspillere for å være litt uheflig mot Armenia. Der synes jeg det var mye rart. Det var veldig vanskelig å vite hva de skulle gjøre, om de nærmest gikk på en finte eller ikke gikk på en finte. Det synes jeg liksom de norske spillerne led litt mer av I den kampen her. Her får vi, synes jeg, litt bedre rytme, og så savner vi enda mer skarphet I de avgjørende øyeblikkene sånn som vi så her. Ja, det et herlig gjennomspill, og det Guru Reiten med innlegget, og det Avdoli som setter den ballen I eget mål. Nei, Frida Månum som fantastisk bryter den passningen, setter opp Guru Reiten. Og så det en ikke veldig hardt innlegg, men nok til å presse fram det selvmålet. Men Frida Månum igjen, synes jeg gjør en veldig god kamp. Og så det jo Karlsing Utland som lukter bak der da, og presser forsvareren til å gjøre en feil. Og så det dette, det 2-0. Det en god avslutning der, å få den under tverliggeren. Ja, jeg elsker råskapen til Blakstad her, hvor hun kommer seg inn foran. Får løftet foten, en vanvittig god avslutning. Det samme med Eikeland her som kommer I fart. Sto en del halvsvake innlegg, men her var det ordentlig klasse på både passningen, innlegget og avslutningen. Ja, og da har spillerne forlatt stadion så lenge. Gressteppet på Fadil Vokrri stadion I Pristina I Kosovo. Vi straks tilbake hvor vi skal ta en liten titt på noe av det som skjedde I landskampen mot Armenia. Snart kommer det skåringer igjen. Sendingen sponses av dagligvarekjeden Coop Rix, Norsk Tipping, fasadeprodukter, solskjerming, interiørgardiner og garasjeporter, og gjensidige. Norge det altså I gruppe F I VM-kvalifiseringen, hvor målet Australia og New Zealand. I 2023 på veien så møter man da Belgia, Polen, Albania, Kosovo og Armenia. Første kamp ble spilt på Ullevål stadion mot Armenia I forrige uke, og det ble til slutt en 10-0 seier for Norge. Vi tar et lite gjensyn med de skåringene, og så tar vi en liten kaffekopp, og så vi tilbake med andre omgang I VM-kvalifiseringskampen mellom Kosovo og Norge. Om ikke så alt for lenge. Tore Stotter med stikkeren opp mot Sævik. Og så kommer Blakstad på et godt løp. Innlegget her bra. Nå da må det bli scoring for Norge. Og det blir det også. Det tok 9 minutter og 50 sekunder. Så kom scoringen. Når spissen bommet, så det godt at en debutant midtstopper kommer opp og viser hvordan det skal gjøres. Skal vi få 2-0 for Norge her da? Det får vi. Det enkelt, og det kontrollert. Og kaster seg inn og redder. Har reddet en del skåringer. Nå skal vi se hvordan det går her da. Der kommer innlegget mot Sævik. Nå må den sitte, og det gjør den også. Flagger nede. Og veldig godt for Karina Sævik. Akkurat større, og da blir jobben lett for Sævik. Til Månum. Blakstad står etter innlegget mot Utland. Ja, hun kommer først på den, Lisa Marie Karlseng Utland. Det tar 1 minutt og 40 sekunder. Tenker at her keeper forsvaret kontroll. Hun gir seg ikke. Hun lur. Ærlige.
Jobber hardt, offrer seg. Her kommer Håby. Og innlegget nå, det bra. Og så det scoring. Og det et fint mål også. Og det Julie Blakstad som gjør sitt første landslagsmål. Og høyrefoten igjen da. Bedre treff nå. Ikke veldig langt ut til siden. Det bedre når vi kommer oss bort derfra. Se så mye rom det blir når vi kommer oss bort. Og så det en svak avslutning. Men det enda dårligere keeperspill. Så ballen lenger inn. Kan du sette opp noen andre? Det så mange der. Og her det ingen unnskyldning for å la den gli inn. Men Norge kommer igjen. Det en god passning. Og innlegget mot Utland. Må da settes i mål. Det gjør den også. En jubler før ballen treffer nettmaskene. Da det bare å løpe den ballen i mål. Og armen i været før, som du sier. Da kan Norge bare kjøre på. Og så kommer stussen, og så det på bakerste stolpe. Og så den over streken. Og så det 8-0 til Norge over Armenia. Sista engen blir jo en assist da. Den månen kommer for Norge. Ja, det en god ball. Ja, det Elisabeth Terland som setter inn det neste målet for Norge. Helt ned i stopperota, stang inn. Men den passningen fra Frida Månum, den... Det likte jeg veldig godt. Stilte seg selv noen skikkelig tøffe spørsmål. Og her kan de se fra benken at de har fått svar på noen spørsmål, i hvert fall. Og det at Norge kan gjøre mål. Det har det ikke vært mye av på de siste kampene. Og det ikke stort keeperspill. Det skal vi ikke påstå.
Ferdig med oppvarming på reserver. Norge og Kosovo på vei ut igjen. Det klart snart, snart klart, heter det, for andre omgang. Sendingen sponses av dagligvarekjeden Coop Rix, Norsk Tipping, fasadeprodukter, solskjerming, interiørgardiner og garasjeporter, og gjensidige. Ja, Julie Blakstad ser ikke ut som hun har det så veldig varmt ut på der, men kan I hvert fall kose seg med at hun har kommet på skåringslista I sin sjunde landskamp, satte inn 2-0 for Norge etter 35 minutter. Litt skuffende at vi ikke leder mer. Her kommer det noen bytter, og så får vi se hvilke konsekvenser det kan få. Det var spiller nummer 3 på Kosovo, Viola Avdoli, som gikk ut, så det ut til. Og inn med spiller nummer 22. Var det flere bytter også der, Kalle? Ja, du skal få lov til å bryne deg på et fint etternavn her på nummer 20. Ja, ja. Donika Grajewski. Den her hadde I hvert fall Fatlinda Ramay. Den var litt enklere, nummer 22, som kommer inn. Så får vi se også om det blir noen bytter på Norge. Eikeland fortsetter I hvert fall ute på høyre kanten.
Og sentralt på midten så har vi Syrsteingen der, ser vi. Også Månum. Og Reiten og Utland og Graham Hansen fortsetter. Det samme gjør Blakstad og forsvarstreeren. Skal vi se her om Norge kan få en kjempeåpning på andre omgang. Den avslutningen der blir for svak av Amalie Eikeland. Den bør settes under tverleggeren. Går vel også via et motstanderbein og ut til hjørnespark for Norge. Ja, kjempemulighet i det første minuttet her da. Fint dratt fri på den første. Det vanskelig å se akkurat på touchen på den spilleren fra Kosovo om hvor den hadde retningen da. Og hjørnesparket fra Graham. Doris Dotter kommer aldri til en avslutning. Eikeland igjen. Finner ikke Månum. Og utspill fra keeper Kolgesi, som var en av Kosovos beste spillere i første omgang, med et par gode redninger. Spiller da på Mitrovica, som Vålerenga møtte i mesterlig kvalifisering for damer, men det var ikke alle av disse spillerne som er ute på her som spiller Mitrovica, som spilte den kampen. Han har i hvert fall 6 stykker i startoppstillinga. Skal vi se om Ingrid Syrsteingen etter hvert her har fått litt mer kamprytme. Har jo ikke spilt noe i starten av sesongen. Kom inn mot Armenia. Mangler litt på matchformen, kan det virke som. Her Graham Hansen, som har dribblet mye. Det en god passning til Eikeland. Så var det innlegget da. Det bedre. Og så klarer man ikke helt å bestemme seg hvem som skal gjøre hva der inne. Utland og Blakstad går litt i veien for hverandre, ser det ut til. Og så ender det vel med en hens på Blakstad. Der forventet jeg at Utland skulle sette den i kassa. Ja, den sparker litt tull i lufta der. Men vi tar med flott forarbeid, flott bevegelse av Eikeland. Og passning fra Graham Hansen som gjør at vi igjen kommer rundt på høyresiden. Har kommet mye rundt på høyresiden. Godt innlegg også denne gangen, Eikeland. To store sjanser da. Det lover jo godt for andre omgangen allerede etter 3,5 minutter. Oi, jeg kastet der da. Rett ned i bakken. Kommer Guro Bergsvann for Norge til Tuva Hansen. Ganske ferske landslagsspillere da, i de bakre rekker. Og så har de Toris Dotter som spiller sin landskamp nummer 51 i dag som makker. Engen vinner ballen tilbake for Norge, og så har vi da starten av dette kampbildet som vi hadde mye i første omgang. Norge som har ballen, og så skal spillvendingene komme. Så blir Eikeland litt isolert der ute. Og lang tid der før Graham Hansen kom og fant posisjonen sin. Engen. Så ser vi kanskje nok et eksempel på at kampformen ikke er helt der hvor den skal være for en så god spiller som Ingrid Syrsteingen, som nå i Spania og Barcelona etter et par år i Wolfsburg. Og for ordens skyld så var det Besiana Rechica som gikk ut, spissen til Kosovo, som hadde nummer 13. Og inn med nummer 20, Donika Grajcevci. Det var ikke mye Kosovo fikk låne ballen på midten av banen i første omgang. Norge med full kontroll. Men her får de i hvert fall et frispark og muligheten til å løfte laget litt. Ja, det brukbart det der av Kosovo.
Og Torisdotter som leser den bra. Her utland for Norge. Stor rom på venstre kanten for Guro Reiten. Månum som får seg en liten trøkk. Lakstad for Norge. Innlegget mot utland. Og så sitter ikke den i nota denne gangen heller. Når en såpass god målskårer som Lisa Marie Karlseng utland, så må det her være mål. Ja, hun lusker seg bra bak stopperen her. Ja, litt vanskelig, hun blir ryggende bakover. Kommer ganske langt, langt bak da. Hun bør absolutt få den på mål, synes jeg. Det var en lur bevegelse. Klarte å finne litt grann rom der inne. Bak ryggen til motstanderen sin. Her er det Reiten til Graham Hansen. Ja, så blir hun tatt. Hva gjør dommeren da? Lar spillet gå videre. Den blir også spennende å se i reprise. Kommer tett på Graham Hansen, vi ser det ordentlig her. Finter seg forbi. Det er jo kontakt der, setter ut foten. Da er det jo for meg ganske klart at det skal være en straffe, selv om jeg synes Graham Hansen faller litt lett. Så er det kontakt, og den kontakten er nok til at Norge blir hatt en straffe. Det er en god passning til Graham. Kunne tredd gjennom utland. Går i stedet for. Så er det avgjørelsene da. I siste ledd for Caroline Graham Hansen. Gjøre de riktige valgene. Ja, det kan hun. Klart hun kommer til en avslutningsmulighet fra 18 meter. Men allikevel Eikland er på vei gjennom. Savner det fra Caroline Graham Hansen. Er så enorm med ballen i beina. Klarer hun å koble på enda flere gode avgjørelser i de der, hvor hun kan sette opp andre. Så løfter hun seg enda et litt tak, utrolig nok. Sylfrekk, så klarer vel ikke Eikeland å holde den i spill. Da skal Kosovo prøve å spille seg ut igjen. Pleier ikke å komme så veldig langt. Her er de stort sett omringet av norske spillere. Tuva Hansen gir bort den. Det har blitt slurvet alt for mye i dag. Det er en god jobb det der av Engen, som løper opp innbytteren. Og her kan Norge slå tilbake i stedet for. Og så går den passningen der rett i motstanderbein. Der er det jo 10 meter å slå på hver side. Det er slurv og upresishet egentlig over hele linjen her, Karl-Erik, som er mye av forklaringen til at det bare er 2-0 over en såpass svak motstander som Kosovo. 115. plass på FIFA-rankingen. Ja, det er ting vi må luke bort, og det er ikke sånn heller at det er konsentrasjonen som er borte, og vi slurver og blir ukonsentrerte. Vi ser jo de samme tendensene mot gode motstander når vi møter god motstand og gjør disse feilene. Så vet vi, og det har vi sett senest tidligere i år, mot god motstand mot Nederland,
Da blir vi fullstendig overkjørt når vi møter spillere som på vårt nivå litt bedre. Ja, gikk på sitt tyngste tap noensinne. Det norske landslaget tappte 7-0 for Nederland i sommer. Kosovo har bare tapt 6-0 for Nederland to ganger. Men her kommer Norge. Det Blakstad. Og så det Reiten. Ja, det nydelig spill av Norge. Og så kan utland spasere inn 3-0. Kosovo roper etter offside. Kom den da. Ser vel ikke sånn ut. Og etter 55 minutter, snart 56, så det norsk mål igjen. Og det var et lekkert angrep. Fine kombinasjoner. Og der var det presist. Ja, her rullet det bra. Flott kombinert da. Og Månum som bare legger dem utsiden. Men det Gure Reiten og Månum her som kombinerer flott igjennom. Og da i det vi snakket om litt at det har stoppet litt opp. Her vi presise. Her går det på få touch. Her det gode bevegelser. Og så har vi endelig litt roen i den avgjørende avslutningen da. Liker at Månum løfter blikket og gir den til Karlsing Utland. Og selvfølgelig aldri snakk om offside startet inn der en halv meter bak når passningen kom. Og da har Lisa Marie Karlsing Utland skåret sitt landslagsmål nummer 24. Skal det bli et til her da? Eikeland med innlegget. Når aldri helt over til Reiten. Der Månum. Så det norsk spiller som ligger nede. Det Syrstad Engen. Se i denne situasjonen. Oh. Ja, lander på for den lander på albuen da. Derfor får seg en liten sånn vridning i nakken. Ja, den så ikke helt god den posisjonen til den armen der, men holdt seg til nakken. Får seg en støkk i møte med gressteppet. Her har vi møte med 3-0. Og Lisa Marie Karlseng Utlands 24. landslagsmål. Da hun likt med Unilén. På en 11. plass har 6 mål opp til Ragnhild Gullbrandsen. Da begynner hun virkelig å nærme seg noe her. Ada Hegerberg som Caroline Gramansen har passert med 3 mål står da med 38. Liten timeout her på Syrsteingen. Og inn her med Elisabeth Terland. Ser ut til i hvert fall. Og Vildebø Risa. Som en sentral midtbanespiller. Skal vi se hva byttene blir her. Har ikke gjort noen bytter så langt Norge. Kosovo har gjort 2. Så det ut som at Syrsteingen gikk og satt seg, så det vel Lino tror at det hun som en av de som skal ut. Ja, et ganske forutsigbart bytte det egentlig. Vildebø Risa mot Syrsteingen. Og her har vi det. Fikk vi bekreftelsen på det, ja. Men hvem skal ut når Terland skal inn? Inn med Vildebø Risa i hvert fall. 26-åringen fra Manchester United får sin landskamp nummer 39. Og her det ut med Guro Bergsson faktisk og inn med Elisabeth Terland. Og da får vi se hvilken formasjon Norge skal spille i. Ja, men da gjør vi litt samme endringen da, ut i andre omgang som vi så mot Armenia. Ligger om til en firer bak igjen. Ser vel at det ikke noe nødvendighet i denne kampen her, eller å ligge igjen med 3. Frispillingen håndterer vi bra likevel, og så får vi enda en spiller inn i mellomrommet med nummer 19 her, Thailand. Jeg ligger nesten om til 2 bak, fordi bekkene de står høyt i banen.
Det blir jo praksis det. Så blir vi litt mer sårbare når vi har sett disse slurvete feilene, men dette her bra. Nå Reikland enda. Det blir litt upresist igjen. Sørsteingen sliter fortsatt litt med nakken sin her. Han har I hvert fall fått en verdifull time for Norge. Så skal det bli spennende å se henne tilbake I klubblaget også. Kommer da til Europas beste lag. Knallhard kamp om plassene, men en lang sesong. Mange kamper. Kommer til å få sine muligheter. Ja, så en litt annen spillertype enn det Barcelona har fra før da. Ekstremt god boks-til-boks-spiller. Vinner ballen, Sørsteingen. Flink til å løpe og spille, sette I gang angrep. Rom og boltre seg på for 100. Gang så var det de der beslutningene da skyte der under press ubalanse, langt hold her blir det vel en fin liten søknad om gullkort, vil jeg tro Innvilget fra Valentina Limani. Tok med seg det. Ja, var det det siste hun gjorde? Ut med Limani, som født I Tyskland, og som har spilt I flere tyske klubber. Som egentlig la opp, men som kom tilbake igjen før disse kvalifiseringskampene mot Albania og Norge. Ja, jeg har ikke sett mye til henne I dag. Jeg så gjennom kampen deres mot Albania, så var jo det... Den spilleren som virket farlig, som jeg synes handlet kvaliteter, det har vi klart å usynliggjøre I den kampen her. Det klart I mangel på gode lagvinner så har hun blitt veldig alene. Albania var et lag som ligger på 75. Plass på FIFA-rankingen. Så for så vidt et greit resultat det for Kosovo, som da gjorde et bytte ut med Limani og inn med Lombarda Missini. Som forsvarsspiller, midtbanespiller. Bare 18 år gammel. Og spiller klubbfotballen sin I hjemlandet. Det bra av Børisa I første instans. Så har det dette med passningen igjen da. For svagt da, Torisdotter. Så ærlig må vi være. Upressa. Spiller på for store avstander. Spiller på sprudd. Det går bra I dag da. Ikke tvil om det. Men gjør vi sånn mot bedre motstand, så har vi sett at vi blir straffet som fortjent, kan vi si. Ja. Straffet knallhardt. Det stor forskjell, stor nivåforskjell. Mellom de 20 beste lagene I verden og de som nedover på lista. Og det langt ned på lista før man finner Kosovo og Armenia. Her kommer Terland. Mot Graham. Og tilbake mot Terland. Litt grann for langt innlegget. Litt for lang tid her, norske spillerne. Men Utland gjør en god jobb. Graham Hansen. Kosovo ligger kompakt der inne. Vanskelig å tre seg gjennom I midten.
Da blir det et gult kort til. Til innbytter Missini, som nettopp kom inn. Det ser ikke ut som hun skjønte så veldig mye av det, men ok. Der av Børisa, voldsom reaksjoner fra benken til Kosovo. Frispark er korrekt. Og Kosovo kommer seg ikke i nærheten av Norges 16 meter. Gjorde det en gang i første omgang. Da har vi snart spilt halve andre omgang. Her det Månum. Bra spillvending mot Eikeland. Feilberegnet stussen litt grann ser ut til. Ja, så er det litt passiv. La ballen sprette i stedet for å angripe ballen. Lese, angripe den spretten. Det må litt avvente og se. Kamper i denne gruppa, så leder Polen 1-0 borte mot Armenia. Bare 1-0. Belgia spiller senere i kveld mot Albania. Her kommer Terland, og så kommer hun nesten til avslutning der. Blir en lang tå fra Ramai. En voldsom jubel fra publikum når de over midtbanen her, Kosovo. Det der bedre av Tori Stotter. Duellspillet, der hun bra. Og så Eikeland, kan finne utland der inne. Bruker Reiten. Her det mange norske spillere. Men ballen detter ikke Norges vei, men får i hvert fall et hjørnespark. Så får vi se den fysiske kapasiteten til Kosovo her når vi inne i de siste 20-15 minuttene. Og de kommer til å ramle litt sammen. At det blir enklere for Norge var jo det som skjedde mot Armenia. Da kommer det jo tre skåringer helt på tampen blant annet. Og så går det nesten over keeper. Får en hånd på den, altså rett foran Utland. Dette gjør Graham bra. Avslutningen igjen da, under press. Det første berøringen til Fiskerstrand i andre omgang, Kalle? Ja, det tror jeg. Tror det? Vel tredje eller fjerde i løpet i hele kampen. Ja. Dette bra spill av Norge. Og så innlegget da! Ja, klarer ikke å presse den over målstreken Utland. Det forsvarsspill av Gashi, nummer 21, som kommer først på den. Nei, en ganske enkel oppskrift da. Går inn i mellomrommet, god bevegelse. Da får vi der ja, det gule kortet da. Ja, så får vi en mulighet her for Graham Hansen i stedet for. Tuva Hansen. Mot Eikeland. Klar beskjed der fra Tuva Hansen om hva hun synes om egen innsats, så det kan man jo forstå. Graham Hansen har hatt enormt med ballkontakt for Norge i dag. Her får hun et frispark.
Hadde for øvrig Emilie Håvi, som spilte fra start I forrige kamp, som varmet opp. Her det en dødballmulighet. Kan man klare å lure den over muren da? Reiten eller Graham? Stilstudie, den teknikken til Caroline Graham Hansen. Tofos-vinten hennes. Ballen så tett inntil føttene hele tiden. Gjør det så vanskelig for motstander å sette inn sette ut foten, sette inn taklingene. Smetter ofte bare unna. Ikke noe dårlig posisjon dette for venstrefoten til Guri Reiten. Det spørs om Caroline Graham Hansen da, som får ta den. Løften opp I nærmeste hjørne kanskje. Var ikke I nærheten av det gitt. Rett I muren. Her kommer Håvi. Reiten. Det et brukbart innlegg, det. Det en motstander som får hodet på den, og da kan Graham tusle over. Og ta hjørnesparket fra motsatt side. Inn også med Synne Skinnes Hansen. Som har vært ute med skade lenge, lenge. Nå tilbake I norsk klubbfotball og Rosenborg. Som skal inn, men hvem skal ut? Det Julie Blakstad med nummer 5. Ut med en kantspiller og inn med en kantspiller. Og ut med en målskårer, for her satte Blakstad inn 2-0 mot slutten av første omgang. Eikeland, som også ble byttet ut. Så får vi se hvem som inntar hvilken posisjon, Karl-Erik. Så det blir formelt riktig her, hvem som kom inn for hvem. Ja, det ser ut som det to rent bekkbytte. Håvi inn på venstre bekken. Og Skinnes Hansen inn på høyre. Skinnes Hansen før skaden da. Var jo på mange måter vei til å ta litt den høyre bekkeplassen, synes jeg. Oi. Elegant den der fra Kruetsio. Får til og med kastet. Her kommer et bytte til for Kosovo. Ut med spiller nummer 9, Katrina Bishkai. Inn med nummer 7, Leonora Ejupi. Hun spiller I Tyskland på tredje nivå. Her kommer Norge. Mange spiller inn I boksen, og så utland som på litt mystisk vis klarer å sette den utenfor stolpen. Ja, stokker ikke beina der. Karlsing Utland. Graham Hansen kjennes til. Drar seg opp Håvi som akkurat kommet inn. Serverer den litt heldig. På bak seg står Karlsing Utland og litt overraskende får den I beina. Litt bak seg. Men synes han også burde fått mer ut av den. Ja, der burde det vært landslagsmål nummer 25. For Utland. I sin landskamp nummer 61. Men har et kvarter på seg. Norge kommer til å få flere sjanser her.
Det tror jeg ikke dagens dristigste påstand I fotballverden. Kommer sine Hansen til Tuva Hansen. Og så har vi Graham Hansen I tillegg. Her Tore Stotter. Det Månum. Håvi. Han svinger frem hjørnesparket, og Hansen kan ta det igjen. Gikk for en litt annen variant nå I stad. Hardt inn på første stolpe. Skal vi se hva Norge går for nå. Fra Håvi mot Utland. Så det Kosovo som vinner en igjen brukbar posisjon. En veldig god defensiv jobbing av Vildebø Risa. Og da kan vi falle tilbake til normal gjenge med Norge som har ballen. Kommer spillvendingen til Håvi. Månum og Tuva Hansen. Oi. Ser den her Graham at nå kommer det en motstander skline inn. Tuva Hansen med gjennomspillet. Nesten til Reiten. Men ikke lett for Guro Reiten. Med et høyt gjennomspill ganske rett frem. Nei, ikke Guro Reiten sin styrke heller det å hente inn sånne baller I lufta. Få de ned på gresset. Spiller du Guro Reiten god. På at vi bare gir bort ballen en enkel frispilling her stopper hele rytmen her igjen vi vet at Kosovo ligger lavt her nå det trangt den enkle mekanismen for å åpne det mellomrommet bør det være for de norske spillerne det mye bedre av Månum de klarer å pakke inn Graham Hansen der ofte Kosovo holder fortsatt med 11 ordinære spilleminutter igjen. Og så ser vi en kamp som dette her, så det rått parti. Vi raskere, vi sterkere, og det godt å se selvfølgelig. Så vet vi igjen da, som har vært inne på flere ganger, at mot en god motstander så havner vi I trøbbel da, I sånne situasjoner som vi nettopp så der med... Da vi jo fryktelig der på å få en kjem, og det får vi. Ja, det Tuva Hansen. Nei, det var Vildebø Risa. Jeg trodde på Tuva Hansen som var lei av å se at de bomma på sjanser der fremme, men det Vildebø Risa med et bra initiativ. Hun går jo på sin egen retur der omtrent. Ja, hun skyter til Karlsing Utland som litt dårlig touch, unna å få en kjempemulighet. Så blir det heller en tilrettelegging for Vildebø Risa som følger opp den. Enorme rom motsatt her nå. Ja, Tori Stotter blir litt slurv her også, og så kommer Kosovo nesten til en sjanse. Flagget har vært oppe, markert for en offside. Og Fiskersand må faktisk slenge seg for første gang I dag. Ja, det hadde tatt seg ut hvis Kosovo hadde skåret. Det hadde vært fryktelig unødvendig, men slapp unna det.
se hva Graham gjør nå da. Reiten prøver å finne Graham Hansen igjen. Vil ha en hens der inne i norske laget. Får ikke noe gehør fra dommeren fra Estland. Der har vi denne muligheten da. Tore Stotter som gir bort den, og så tar en kolbud utover sidelinja. Og innlegget ser vi slås mot en spiller som innenfor. Han står i offside. Kines. Mot motstandere som begynner å bli litt mør I beina. Ja, disse gjennomspillene slått nesten ned ved midtstreken, rett fram og høyt. Det ingen oppskrift for Norge. Nei, I hvert fall ikke sånn som kampbildet nå. Nå har nærmest Kosovo liksom var inne på Christian at de har blitt så slitne at nå orker de ikke og de blir bare lavere og lavere og lavere. Og da det litt større utfordring for de norske spillerne. De har ikke like mye I mellomrommet. Jeg synes Kosovo har blitt flinkere til å stoppe det. Og da blir vi litt sånn fantasiløse. Står litt stille og prøver å slå gjennombruddene uten noe rytme I det. Og uten vinkel, da blir det veldig vanskelig. Her blir det et bytte for Kosovo igjen. Og det midtbanespiller for en midtbanespiller. Inn med Marigone Tahiri. Og ut med Donieta Halilaj. Da har Kosovo brukt alle sine bytter. Så har vi fortsatt 1-1. 1-1. Ja, der skulle du tredd gjennom på utsida, Guru Reiten. Norge vinner ballen tilbake med Graham. Ja, men de blør for drakta her, Kosovo-spillerne. De ivrig rundt ballfører, selv om de begynner å bli dyktig slitne. Hovi, og innlegget mot utland, og også mot Skinnes Hansen. Det mulig å sette den I kassa. Ja, leser den situasjonen litt sent, Skinnes Hansen, men bra gjort av Hovi. Kommer seg til dørlinja, slår et veldig godt innlegg med venstrefoten. Her drar hun seg ned, og det at hun chipper den mot bakre, det synes jeg Skinnes Hansen skal lukte litt tidligere. Da hadde hun fått enda bedre forutsetninger for å ha fått en god avslutning. Så vel ikke utelatt det var dagens reneste treff på ballen heller der på bakkerste fra Skinnes Hansen. Ja, den frekk av Tore Stotter. Setter opp Vilde Bør Isa. Hvilke alternativer har du da? Det Terland som presser fram et hjørnespark. Så det blir et Graham Reiten samarbeid igjen da. Kosovo har lært. Legger ut to spillere. Og så det blåst. Mot utland, så det ut til. Var vel også kanskje noe billig. Men ok. Skål!
Gjort av Graham til Skinnes og så kommer flagget opp og se på reaksjonen til Norges kaptein ja, der skulle produser ligget igjen litt ned på Norges nummer 10 klarer han å fiske fram den da ja, skal vi se den så vel riktig ut så kan vi se om han kommer litt sent inn jeg tror Karin Graham Hansen først tenkte at det var en offside på henne I den første situasjonen på passningen fra Torestotter et offside på Skinnes Hansen, det så ganske klart ut. Det har ellers vært et par offside-avgjørelser I dag fra assistentdommerne, som ikke har vært helt per kasse. Så også ut til at de snøt Norge for en scoring ganske tidlig, med en avslutning fra Eikeland, som så ut til å være godt over linja. Men ble ikke godkjent noe mål. For så vidt ikke så veldig viktig når man vinner, og det en klar seier. Foreløpig 3-0. Hadde ikke gjort noe med et par mål til på slutten. Her får vi en dødballmulighet. Tatt raskt til Graham. Men innleggskvaliteten I dag fra de norske spillerne, den har vært under par I. Ja, de avgjørende passningene har igjen da, som Armenia-kampen. Så det har skortet litt. Da har vi mer å gå på. Et lyst til Martin Sjøgren også, spesielt I første gangen der. Jeg synes vi har sett det samme I dag. Og så gjentar jeg meg selv, og jeg synes det har vært for mye slurv I spesielt frispillingen I bakre ledd. Upressa. Mot et Kosovo som ikke har skapt noe trøbbel for oss, rett og slett. Det har gjort det ganske lett for oss, synes jeg. Og da hadde jeg forventet mer. Men innimellom så synes jeg rytmen I norske angrepsspillet bra, og det gjelder å gjenskape det oftere. Ja, der så man faktisk noe som man vel ikke har sett I hele kampen. Det Norge som ligger med hele forsvarsfireren sin intakt faktisk. Det har vært enten tre eller to spillere igjen bak der. Det har ikke vært noe vits I å ha flere igjen I det Norge kommer her da, ved Emilie Håvi. Og hun rask. Skal vi se om innleggskvaliteten kan være bedre da. Har fire alternativer inne I 16-meteren. Det blir mot utland. Et litt vanskelig valg. Scoring her, helt mot tampen da. En dødballmulighet, og samtidig et gult kort. Ja, det klart å komme med all for høy kraft der, unødvendig. Inn I foten som Karoline Graham Hansen står på. Så hun opphyttet ut av armene, skjønner jeg også selv Karoline Graham Hansen. Soleklart gult kort til Tahiri. Ja, innbytter som kom inn litt tidligere I den omgangen. Fikk tre mål I løpet av de siste minuttene på Ullevål mot Armenia. Nå legges til minimum tre minutter. På Fadil Vokrri stadion I Pristina. Graham Hansen og Reiten blir Graham igjen. Og akkurat som forrige gang, rett I muren. Tuva Hansen med innlegget. Den får Kosovos keeper til slutt etter at hun feier ned Frida Monum. Ja,
Frida Månum bør vite der. Kommer opp med kneet der. Føles ut unødvendig da, men det vet vi at alle keepere gjør. Når de hopper sånn så får kommer kneet opp. Ingen grunn til at Månum skal fullføre det, det vet hun egentlig selv også. Men ja. Man har vel ikke lov til å sparke folk inn i inn i magen likevel. Ja, keepere har det. Nei, vi må mener jeg faktisk rett og slett at Månum må være litt lur. Med ansvar den hun som har ansvar I den situasjonen der om å passe på seg selv rett og slett. Men det ikke noe hyggelig å se henne ligge nede og kjenne den. Håper virkelig ikke at det noe mer enn en som litt forslått. Jeg håper at det ikke noe ribbein som har fått seg noe skikkelig smell, at det bare luften som går litt ut av henne. Var involvert her da Norge tok ledelsen 1-0 I det 12. Minutt. Selvmål fra Avdoli. Og så Graham Hansen og Ekeland og Blakstad. Som banker inn 2-0. Skal vi si at det var kampens beholdning. Og så var det da dette angrepet som også var bra. Her går det for fort for Kosovo. Og utland skårer et av sine enkleste landslagsmål. Ai, ai, ai. Det ser ikke bra ut for Frida Månum altså. Håper at det går bra med 22-åringen. At det går greit med returen til Arsenal, at det bare forslått. Og da blir det et bytte til på tampen her, og det Heidi Ellingsen. Så muligens får de siste sekundene. Hvis hun kommer inn på I det hele tatt da. Ut med en tidligere Linköping-spiller og inn med en nåværende. Bare sekunder igjen I Pristina hvor Norge tar en oppskriftsmessig seier. 3-0 over svake Kosovo. Men det burde vært et par skåringer til Karl-Erik I det hele tatt. Altså det blir seier, man vinner på bortebane, tar sin andre strake seier I VM-kvalifiseringen. Man kan jo resultatmessig ikke be om så veldig mye annet, men på prestasjonen så det så mange ting å trekke, og det litt skuffende for et såpass godt landslag som Norge. Nei, jeg synes dette en kamp som har variert for mye I prestasjonene. Det har blitt litt sånn litt dribleparty, mye fint her, småfint, og så ender det oppe litt I ingenting. Så det presisjon som vi har snakket om flere ganger som vi må jobbe opp. Det klart det veldig vanskelig sånne kamper både å holde, få noe svar rett og slett. Jeg synes vi har sett en norsk lag da, noen I andre rommene som har lagt om til fire bak igjen, men vi har jo sett Martin Sjøgren nå I flere kamper nå lagt om til tre bak, tre stoppere. Det jo en tanke jeg kan like litt da, med wingbacker, og det jo litt samme prinsippene som man har jobbet med I 4-4-2, 4-4-1-1. Vi har det samme som ligger der. Vi har jo en Maren Mjelde som har vært skadet, som nå tilbake fra sin skade. Hun vil jo passe perfekt inn I den høyre bak der, eventuelt enn I midten, for å styre troppene litt. Holde tak I det, det synes jeg I dette laget har vist at de har savnet I hennes fravær. Kan vi få en scoring helt på tampen da. Keeper ute igjen. Har vært Kosovos beste spiller I dag, synes jeg. Hatt et par gode redninger og har også vært grei ute I feltet. Og her etter 95-05. Da kan klokka stoppes, og resultatet går inn I historiebøkene. 3-0 til Norge over Kosovo, og ferden mot VM I Australia og New Zealand I 2023, den fortsetter for Norge, som da I gruppe med Armenia, Kosovo, Albania, Polen og
Belgia. Det overkommelig motstand, og så får det norske laget fortsette å jobbe med sine ting inn mot neste runder av landskamper. Som kommer I oktober. Da det Polen og Belgia som Norge skal møte 21. oktober og 26. oktober. Det blir hardere motstand det for Norge og en bedre test for hva man står for. Ja, det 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 vi kommer til å savne litt da, rundt med det laget her og få se egentlig hvor nærme vi Vi følte vi var ganske langt unna de vi ønsker å sammenligne oss med. Men klart når det glir bra, så som her. Da får vi den hvor jeg kan ikke være I tvil om at den over linja. Det blir mye repriser av de samme situasjonene sannsynligvis da, fra producer. Men avslutningen og Teikland som sannsynligvis over dørlinja. Ja, det var mange situasjoner her I starten. Det nok en redning av en utespiller da. Nei, jeg synes det var positivt. Jeg synes det var positiv første delen. Synes jeg var kanskje den beste. Og synes jeg vi gjorde ting skikkelig. Presisjonen var bra. Så tvingte vi fram da dette selvmålet etter et godt norsk spill. Startet av Monum, som dessverre da måtte ut med en skade. Håper virkelig at ikke det var noe alvorlig. Så var det flere situasjoner her. Det var jo spill mot ett mål. Kosovo var jo knapt inne på Norges banehalvdel. Og så kom da denne scoringen da ved Julie Blakstad. Hennes sjuende landskamp gjør mål I andre VM-kvalifiseringskamp på rad. Men det noe med timingen. Bestemtheten Eikland som stuper inn foran. Samme gjør Blakstad på bakre stolpe. Og da vi... Foran så har vi den fra Blakstad hvor hun prøver å være litt lur da. Ser at keeper tar et steg ut. Og så prøver å banke inn I det nærmeste. Ja, men det en god redning det. Og så det Utland som får denne gode muligheten da. Bør klare å sette den på mål. Skaffer seg en liten meter. Og så fikk vi den siste scoringen da her til slutt. Det et flott angrep. Gode bevegelser. Utland lukter den, selvfølgelig, og kan juble for sitt landslagsmål nummer 24. Ja, for en enkel jobb, men hun der, og hun tilbyr Monum som, har blikket der, roen, og bare serverer, og det godt å se. Og det blir jo bare med disse 3-0, selv om sjansene kom. Karlsing Utland igjen som ikke klarer å stokke beina, får den litt bak seg. Ikke helt å se at den kommer forbi. Leser den litt sent, og ja, likevel bør få mer ut av den. Da. Bør det. Men det ble 3-0. Norge har 2 seire, 13-0 I målforskjell etter de 2 første kampene I gruppe F. Tøffere tester da I slutten av oktober. Mer fotball på NRK I morgen. Vi skal til Stavanger. Der det en skikkelig godbit I tredje runde I køppen. Det Viking som regjerende køppmestre mot Rosenborg som mestre fra 2018. Den kampen går på NRK 1 I morgen fra klokka 20. Før det så det køppen live. Så masse god norsk fotball I morgen, og vi håper på skåringer også når vi tar turen til Stavanger. Vi glad for at det ble landskamp som vi kunne tilby dere. Det var lenge tvil om det faktisk ble en produksjon. Det ble det. Vi fikk se et norsk landslag som vant på bortebane. Vi tar med oss det, og så ser man videre mot nye utfordringer mot Polen og Belgia om noen uker. Ha en riktig god kveld videre, uansett hva du skal bedrive den med. Sendingen sponses av dagligvarekjeden Coop.